Venting. Hva er å vente? Vente er å vente på bussen. Bussen som aldri kommer. Det er kaldt ute nå. Vinden blåser over høye, store trær. Jeg kan kjenne kulden krype inn fra fingertuppene mine, nærmere og nærmere hjertet. Hvor er bussen? Bilene hviner forbi. De hyler som store bjørner trampende gjennom skogen. Trailere som store elefanter. Men ingen buss. Den snille, rolige bussen som plukker deg opp og ønsker deg velkommen inn. Det snør nå. Et tjukt teppe breier seg over horisonten. Sikten blir mindre, og til slutt kan jeg bare se bilene 10 meter foran meg. Nå er bakken dekket helt av snø. Jeg fryser. Ned fra himmelen ser jeg en enslig snøkrystall blant alle de 1000. Daler ned mot meg. Den treffer den stivfrosne og bare hånda mi. Ingen lyd, bare kontakt. Tida det tar før snøkrystallen smelter, virker lenger nå enn for 10 minutter siden. Det er å vente.